Jan covered a short. Which case is that? On Marquette or does he now? Oh yeah!
Ik wil dat we hier weer op de klas zetten, Ria.
Merkje helsar. Merkje vi folk. Vi skal vekna førre filmverkasamband, bjør du på hjertelig velkommen til Sætne Stebarkapitsjene i Ampus Filmverk. Fredene som mottaker det Halma Filmverkafella, Filmverkafella Jose og Filmverkafella Støv. Og bøttene som kappast jetter fra stig 4-6, filter, smadrønger og drønger. Og de kommer kappast, jetter kommer kappast i bita, gulv, og mennene kommer kappast i lov, parallellfar og rekk. Og dommerne som kommer døme det, kjøpfinnen det Elsbeth Lammanke Dalbø, Rebecca Inga Døtter Rein, Anna Kristina Jensen, Sami Langborg, Astrid Manli Brettmann, Anna Margret Asgard Gård Thomsen, Mari Petersen og Hanna Folstad Johansen. Kjemonnen har vi Jonas Gerhammer, Ole Johansen, Sonne Mikkelsen, Hårte Strøm, Christian Dahlberg Heinsen, Tolmar Allansson Dalskar, Ronny Petersen og Sverre Løge Jakobsen. Og vi inngår samarbeidsbra. Her så ser man hver at det bøttene vilja og lagt seg til utslittene og til strømningsene ligger av Facebook-synet for filmverkasnakka. Og til at det velkommen til å kjøpe okkur i kursene. Og hvis vi lukker at vi gjør som hver til skolevilja, vi får bare bakke i anbundet at det Stig 4 blir gulvnån, og Stig 5 blir bitanån, og Stig 6 blir eisende bitanån sin sækken. Og HF og Jose Piltar og Drønger blir lov, Støk Piltar blir rekk, og Små Drøngene blir i parallellbarnet. Mest helsar.
「
Was ist denn da?
cool. Be cool.
Hej, nu börjar vi äta upp en vegetationsmatch. Nu kan vi göra det.
Verste hälsar. Verste vi fot. Så är hända kappingen kommer ända. Vi där heirsmärsen från efter. Og de som blir kjøttene, de kan komme opp her, og de kan gå sette litt nye. Det som handler med det Bertha Hansen fra Støv, Leivor Hansen fra Josmond og Liz Gøden fra Støv. Det är så raska börja till ordentligt gott. Jag tänker att det är tydligt. Vi ber till honom. Ja, det ska sätta lovprist. Ja, nummer 7, lov, George Rasmus Terjesson Sørensen fra HF. Nummer 3, Joasle Einholdsson fra Støv. Nummer 8, Joel Trønderjek fra Støv. Hjärtan är lukko. Och chapitel någon är Karl nummer 7 är Joel Trønderjek fra Støv. Nummer 2 är Elias Axelsson Apol. Nummer 8 är Stefan är Samuel Danielsen fra Støv. Hjärtan är lukko. Så vi kommer till det. Chapitel nummer 7 är Joel Trønderjek fra Støv. Så här är det första kloss, med Havard Danielsen fra Josmond och Rasmus Terjesson Sørensen fra HF. Hjärtan är lukko. Ja, vi har en manager, Elias Axelsson Apol. Eisen videre 3 på student. Look, vi kom tuppar upp. Vi gör det som är så var det. Kom till Eisen och så var den ornamentatikum. Där var Joel och Havard och Rasmus. Kom till att upp så får vi denna mynd. Jag ska switcha ut. Det är lite. Det är gott. Okay, ja.
Hjertelig lukkom. Så det smaker. Så, vi ber lov. Og at tredje plass er Eirik Poulsen, første. Og øvrige plass er Jørgen Stein, første. Og siste plass er Steibavinnerne, det er Jan Johansen, første. Hjertelig lukkom. Så er det parallellbar, Charles Maltonsson. Nummer 3, George Jan Johansen første. Nummer 3, Jens Eli Høy første. Og nummer 1 er Steibavinner i Jørgen Stein første. Hjertelig lukkom. Velkommen til rett, til smådrønsnån. Nummer 3, George Jan Johansen første. Nummer 3, Jørgen Stein første. Og nummer 1 i Steibavinner er David Hadsson Dansker fra Hagen. Hjertelig lukkom. Ranger, lov. Her George Bjerste Jakobstov første, nummer 3. Nummer 3, George Adrian Helgarsson fra Josno. Nummer 1 i Steibavinner Låke Schumberg Vestergaard fra Josno. Hjertelig lukkom. I parallellbar, her var det Låke Schumberg Vestergaard fra Josno, som ble nummer 3. Julian B. Lutsen fra Josno ble nummer 2. Og nummer 1 i Steibavinner er Bjerste Jakobstov første. Og i det, nummer 3 er Julian D. Lutsen fra Josno. Låke Schumberg Vestergaard fra Josno og Bjerste Jakobstov første. George Bayer nummer 1.
Hjertelig klokka. Stilfrimer og Beckmann i Bjørnbita. Nummer 7 George M.N. Petersen. Nummer 2 Tuna Paula-dotter fra Josbron, Endelse fra Vær. Sara Hansen fra Støp, judges nummer 1 og Stegerner. Hjertelig klokka. Og gulv var det M.N. Petersen fra HR som gjør nummer 7. Tuna Paula-dotter fra Josbron gjør nummer 2. Og nummer 1 er Urholm fra Josbron. Hjertelig klokka. Musikken av Vidanon var det Mia Høygaard fra HR som gjør nummer 7. Nummer 2 George Jørgens Peterstøtter fra Støp. Og nummer 1 Sebastian i Birda Hadedes fra HR. Hjertelig klokka. Og gulvet nå, Chassi 5. Nummer 7 George Anna Reinheim fra Josbron. Nummer 3 Birda Hadedes fra HR. Nummer 1 Mia Høygaard fra HR som er som Stegerner. Hjertelig klokka. Ja, så er vi kommet til 6. Og bilene her. Nummer 3 George Edmund Dalheim fra Støp. Nummer 3 Olivia Rajani fra Josbron. Nummer 1 Stegerner Louis Rose Isberg fra HR. Hjertelig klokka. Chassi 6 av gulvet nå. Nummer 7 er Sara Udune Jakobsen fra Støp. Nummer 3 er Lundberg Isberg fra HR.
Ronja Johansen för Josmo. Hjärtaliga luckor. Du kan man gärna rösta sitt mål. Du säger, vi får städa där. Vi för hem så det var det så till stöd med utåträtt så vi kommer ta den fällesning okej. Jag ska räkna för filmen samband. Tack för kappen där. Och initiativet med hjärtaliga luckor och tusen tack för det där drivet med en spännande goda kappning. Det är orkar offer. Och tack till filmen för det stöd för att skipa för det kappen där. Mest till det. Att urkan är rullade